Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. I dag så har jeg tenkt å gjøre en liten get ready with me. Det er en del folk som har spurt etter sminkvideo, så jeg tenker å sminke meg og gjøre meg klar for dagen, selv om jeg ikke skal en dritt i dag. Så tenker jeg bare å sminke meg og bare ordne meg fin, egentlig. For ingen grunn. Jeg tenker å ta litt bilder sånn her, fordi at jeg har nødt til å poste et sponset bilde på Instagram. Så jeg sminker meg egentlig bare til det. Og kanskje jeg bare kan lage litt mer content og sånn. Jeg ser at huden min begynner å bli skikkelig dårlig for tiden. Åh, herregud. Åh, jeg hater det. Altså, huden min ble skikkelig dårlig etter jeg ble gravid. Jeg har fått så mye kviser. Det er jo en graviditetssymptom, men det er dritirriterende, for jeg pleier egentlig å ha ganske ren hud ellers. Men sånn er det bare. Men ja, i dag tenker jeg å gjøre en liten sånn blå eyeshadow look. Jeg har aldri gjort det før, men vi får se hvordan det går. Jeg liker å prøve ut nye ting og sånn. Så ja, kanskje vi liker det, kanskje vi ikke liker det. Vi får se. Og mens jeg sminker meg, så tenker jeg da å bare prate om alt og ingenting egentlig. Jeg har en bitteliten liste over ting jeg har lyst til å snakke om. Så jeg skal bare gå gjennom det, prate med dere, ha en liten samtale. Men før vi hopper inn i videoen, ta en pause. Klikk abonner-knappen nedenfor, og klikk på bjella som er rett ved siden av abonner-knappen, sånn at du får et varsel hver gang jeg legger ut en video på YouTube. Du går ikke glipp av noe. Det er helt gratis, og det, folkens, det er jo bare YOLO swag. Så nå skal jeg bare slutte å bable, så nå kan vi bare hoppe rett inn i denne juicy videoen. Ok, jeg er tilbake, og jeg har ordnet brynene mine off camera, fordi jeg føler sånne her ting tar så lang tid, og det er ikke sikkert dere liker å se på det, så jeg bare ordnet de off camera. Men hvis dere vil, så kan jeg ordne en øyenbrynsrutine en gang i fremtiden, bare let me know, skriv det i kommentarfeltet. Jeg endret litt på håret også. Håret her begynner å bli ganske slitt, så jeg skal flette på nytt igjen på fredag. Men det får bare være sånn akkurat nå, det er ikke så mye jeg kan gjøre med det right now. Jeg skal starte med å konsile øyelokkene mine. Hvis jeg ser nedover, så er det fordi at jeg driver og har et speil her, og jeg må se hva jeg gjør. Men ja, det som skjer i verden, folkens. Har dere hørt om det som har skjedd med Kim K, Jeffree Star, Kanye West-dramaet? Fy søren! Jeg husker jeg bare var på TikTok, bare scrollet gjennom som jeg alltid pleier å gjøre, og det var sent på natta, husker jeg. Og så ser jeg en TikTok av en sånn fyr som forteller hvorfor han tror at Kanye West har vært utro mot Kim Kardashian med Jeffree Star. Did Kanye West cheat on Kim Kardashian with Jeffree Star? This rumor has people shook on social media right now. So this rumor starts with the fact that Kanye has been living exclusively at him and Kim's Wyoming ranch for the last month while their divorce plays out peacefully, which is what they wanted for their kids. Here comes in this viral TikTok with this girl sharing that she has exclusive information about Kanye's infidelity. Continuing, we all know Kanye West has been at his ranch over the summer and the last month, but guess what other beauty guru announced he was moving to Wyoming in August? And now lives there. Jeffree Star. These are unconfirmed rumors. Og for å være helt ærlig, det så ganske overbevisende ut, liksom. Det var ganske masse sånn hints, de bodde på samme sted, og det var bare masse sånn, jeg kommer ikke på deg nå, men det var masse sånne hinta som virket ganske legit, liksom. Så jeg trodde faktisk at Kanye West hadde vært utro mot Kim Kardashian med Jeffree Star. Men jeg tenkte litt sånn, what the fuck, liksom. Det gir liksom ingen mening. Men man vet aldri hva som foregår liksom bak kulissene. Og Kim Kardashian og Kanye West har jo vært på nippet til å skilles en del ganger, liksom. Det virket sant, men samtidig det virket ikke sant. Men jeg visste ikke hva jeg skulle tro på. Samtidig så var det så mye liksom bevis og sånn. Og det var mange som liksom laget jokes om det på TikTok. Og det var mange som kom med sine liksom teorier og sine liksom bevis og bla bla bla. Og så husker jeg bare sa det til Bendik bare, har du hørt hva som har skjedd liksom? Kanye West har vært utro mot Kim Kardashian, og han sa med en gang at det må være bull. Men jeg var litt sånn, you never know liksom. Men Kanye West er jo hetero, så vidt jeg vet. Men man vet liksom aldri, fordi sånne rappere har jo sånn dobbelt liv. Og kan jo finne på å liksom egentlig være homofil da, under fasaden. Men gifte seg med liksom jenta da, og liksom late som at de er hetero og har den perfekte familien og bla bla bla. Men så egentlig så er det ikke
den personen de er, liksom. Så jeg begynte å tenke at han kanskje var gay eller homofil, men at liksom han bare ikke hadde kommet ut av det, eller at han bare levde liksom et dobbelt liv og sånn. Jeffree Star begynte jo å spille på alle de ryktene. Han la ut et bilde som getting ready for my Sunday service, og for dere som ikke vet det, så pleier Kanye West å ha Sunday service. Så han bare begynte å spille på ryktene, ikke sant? Og da tror jo folk at det er sant, ikke sant? Men så leste jeg kommentarene, og alle skrev sånn, herregud, han prøver bare å få clout ut av ryktene her. Han prøver bare å liksom få fame av det. Og da begynte jeg å tenke sånn, ok, da er det sikkert ikke sant. Fordi at hvis det hadde vært sant, så hadde ikke han vært så åpen om det. Men senere så ordnet Jeffree Star en video på YouTube der han basically reacted til ryktene, og han denier alt, liksom. Fordi det hadde han ikke gjort tidligere. Tidligere så hadde han bare liksom spilt på ryktene og bare liksom kødda med det. Men i den videoen så reacted han liksom til ryktene og bare vise, og bare liksom vise oss hva han våkna opp til, at han våkna opp til ryktene, og at det ikke er sant i det hele tatt. Og selv om han og Kanye bor på samme sted, så betyr det ikke at de ligger sammen. Og han sier også i videoen at det var ei TikToker som hadde startet ryktene, der hun bare basically la ut en hel del løgn for clout, bare rett og slett for oppmerksomhet. Now that Kim's finally doing this, I feel like I can spill the tea that I've been holding on to for months. This whole divorce comes as no surprise. Kanye's been hooking up with a very famous beauty guru. Male beauty guru. A lot of people in the scene have known for a while. Og det tenker jeg, det er en sick ting å gjøre. Og bare liksom finne på så seriøse anklagelser mot noen for oppmerksomhet. Det er sånn beyond me, liksom. Hun spiller jo bare fortsatt på de ryktene. Hun nekter jo ikke for noe. Hun mener at det er sant. Selv om både Kanye West, Kim Kardashian og Jeffree Star har kommet ut og sagt at det er falskt, så liksom spiller hun fortsatt på de ryktene og får clout og oppmerksomhet utifra det, da. Man skal være ganske syk i hodet, egentlig, for å liksom gjøre noe sånt der og spre så ille rykter om noen. Da skal man være liksom syk i hodet. Men ja, jeg bare synes det dramaet var litt sånn gøy. Liksom, det er gøy for meg som liksom står utenfor og det ikke handler om, men det er jo ikke gøy for Kim Kardashian. Hun har jo sagt at hun er humiliated av de ryktene der. Hun er flau, liksom, og disgusted at noen kan tro at mannen hennes har ligget med Jeffree Star. Ikke at det er noe feil med Jeffree Star, eller det er ganske mye feil med Jeffree Star, egentlig. Han er noe for seg selv. Jeg pleide å være fan av han før, men ikke noe lenger, fordi at han har gjort og sagt så mye rart. Jeg synes det er så trist, for jeg pleide å like å se på han, og jeg synes han er kjempeflink til å sminke seg, men så, men liksom oppførselen hans, han er også rasistisk. Men ja, det var ikke det her handlet om. Jeg glemmer meg helt, jeg bare babler. Ja, Kim Kardashian er jo helt humiliated og disgusted over at de ryktene her går rundt. Det sies at hun skal saksøke hun TikTokeren som startet ryktet. Så jeg håper virkelig Kim Kardashian saksøker hun, fordi at hun jenta fortjener det, og hun har ikke engang sagt unnskyld for det hun har gjort. Hun bare spiller på ryktene, og spiller på at hun får oppmerksomhet, og lager flere TikToker. Og jeg er sånn, ok, men da er du syk. Girl, you need help. Ok, så jeg har ingen anelse hva jeg driver på med nå. Jeg bare prøver å kjøre min egen greie på øyeskyggelukken her. Men I don't know. Ok, vi får se hvordan det blir. Anyways, jeg tenkte vi kunne også prate om en annen ting, og det er influensere som reiser under pandemien. Så jeg har fått en del spørsmål om hva jeg synes om influensere som reiser under koronapandemien vi er i nå. I disse koronatider, som folk liker å si. Og for å være helt ærlig, jeg vet egentlig ikke hva jeg synes. Fordi at det plager ikke meg, men jeg ser at det plager en del andre folk. Og man skal jo ikke reise så mye i disse tider. Men samtidig, det er jo ikke forbudt å reise. For eksempel, nå har jo Isabel Rad reist til Dubai. Og jeg tror en annen influencer med navn Sofie Karlstad har også reist til Dubai, fordi de klarer ikke å være i Norge på vinterstid. Så lenge de tester seg og følger koronareglene og følger tiltakene som liksom skal til, så plager det ikke meg, og jeg skjønner ikke hvorfor det plager så mange andre folk heller. Jeg tenker at hvis du hadde hatt pengene selv, du hadde sikkert gjort det, liksom. Og jeg vet at jeg kommer sikkert til å få masse kritikk på det jeg sier nå, og det er helt greit. Men for meg, det her er min mening, jeg synes ikke det plager meg at influensere reiser nå, så
lenge de tester seg før og etter reisen, og 10 dager i karantene. Ok, jeg må bare stoppe meg selv nå. Jeg ser at denne øyenskyggen her er mye finere enn denne øyenskyggen. Ah, jeg ser som en klovn. Anyways, jeg skal bare go with the flow og se hvordan det går. Som jeg sa, jeg bare synes folk er veldig petty i perioden her, fordi de kjeder seg, de må være hjem, de har ikke sett sine loved ones på år og dager. Men samtidig kan jeg også skjønne de som er hjem og har vært hjem i flere måneder nå, ikke har vært ut på flere dager, har ikke sett foreldrene sine, besteforeldrene sine, har ikke fått lov til å reise hjem fra universitet de går på, masse sånt. Jeg kan skjønne begge sider, men for meg så plager det ikke meg og min situasjon, liksom. Fordi jeg har liksom ingen besteforeldre jeg kan se eller vil se, eller ja. Jeg har ingenting å på en måte være trist over, hvis dere skjønner. Så I don't know. Ok, så jeg fiksa opp litt i øyenskyggen. Jeg tror det ser litt bedre ut nå, men I don't know. Dere må bare fortelle meg ned i kommentarfeltet om det her var bra eller ikke. Jeg skal bare ta på meg øyenvippa fort, og så ses vi om 1 sekund. Jeg er tilbake, og vippene er på. Er det andre enn meg som får drittørre lepper på vinteren? Sånn at mine bare sprekker opp uansett hva jeg gjør. Jeg kan bruke 1000 lipgloss, 1000 leppomader. De kommer bare til å sprekke opp uansett. Og så en annen ting jeg har lyst til å ta opp, som har vært veldig mye i media i det siste, er årets gullbarbie. Og jeg er ikke helt sikker på hva den liksom går ut på, så jeg tenker å google det. Dette er en pris de færreste higer etter å få. Den går nemlig til den reklame- eller medieaktøren som er best på å få ungdom til å føle seg verst. Har man fremmet ensidige skjønnhetsidealer, utdaterte skjønnsroller eller fremmet seksualisert reklame, kan det godt hende man havner på denne lista. Altså årets verstingpris på å være verst i å få folk til å føle seg dårlig. Og de nominerte er jo Sofie Elise, TikTok og Brandy Melville. Og jeg skjønner ikke hvorfor Brandy Melville er nominert i Norge, fordi er ikke det en amerikansk nettbutikk? Og jeg tror ikke USA kommer til å by seg om hva lille Norge driver på med. Og jeg synes det er litt urettferdig at Sofie Elise er nominert, fordi at ja, hun legger ut masse kroppsbilder på Instagramen sin og på sosiale mediene sine, men hun fremmer ikke noe usunt kroppsideal, fordi hun har jo kommet ut flere ganger og sagt ja, det er operert. Og hun har sagt flere ganger at på hennes Instagram så vil hun føle seg sexy. Hun liker å ta lettkledde bilder, det er det hun liker å gjøre. Og jeg tenker at det er heller du, som en voksen som har barn som følger Sofie Elise, som burde passe på hva barnet ditt ser på. For det eneste som Sofie Elise vil, som jeg har forstått det som, er å fremme at kropp er kropp. Hun liker å liksom, ja, vis kropp, er det så galt i det? Er det bare fordi at hun er en influencer at hun får ikke lov til å legge ut kroppsbilder? Nominere heller til noen som faktisk fortjener det, som er TikTok. Jeg synes faktisk TikTok fortjener det. Og det er fordi at TikTok sletter videoer der du bare viser bittelitt hud. Jeg er gravid, som de aller fleste vet. Og noen ganger så liker jeg å vise frem min nakne gravidmage. Bare magen min. Jeg har på meg klær på puppene. Jeg har på meg klær under puppene, skulle du si, under magen. Kun magen min som vises. Og de blir tatt ned for nudity and adult sexuality. Hvordan i... Unnskyld, helvete, er det nudity og adult sexuality? Det er ikke det i det hele tatt, det er magen min, en gravid mage. Jeg tror TikTok lar videoer av folk med sånn perfekte kropper, og som liksom er tynn og fin og har en fin kropp. De videoene lar de stå opp, mens alle andre som ikke har sånn kropp, tar de ned. Fordi før jeg ble gravid, så la jeg ut akkurat samme type video med magen min bar, og de ble ikke tatt ned. Hvis man scroller ned i TikTok-feeden min, har jeg masse videoer der magen min er bar, og de blir ikke tatt ned. Men gravidmagen min blir tatt ned. Make it make sense. Så TikTok stemte jeg på. Jeg stemte faktisk. Det er helt absurd det de driver med. De fortjener det ekstremt. Ikke Sofie Elise, ikke Brandy Melville. Jeg vet ikke hvorfor
dem engang er nominert. Jeg vet ikke hva de har gjort. Kanskje de har gjort noe ille som jeg ikke vet om, men jeg tror de neppe kommer til å bry seg engang om å få denne prisen. Men TikTok, helt garantert TikTok, burde få den prisen. Ok, så jeg gikk off camera og gjorde ferdig resten av looken. Jeg ble ganske fornøyd egentlig med looken her. Jeg trodde det kom til å se helt shit ut, men den endte opp med å faktisk bli ish bra. Så ja, jeg er ganske fornøyd. Jeg har aldri gjort sånn her bold look før. Eller kanskje jeg har det. Jeg er ikke sikker, men i alle fall har jeg vært veldig, veldig fornøyd. Og på slutten av videoen her vil jeg bare ta meg tida til å snakke om planene mine for 2021. Jeg får også en del spørsmål om jeg kommer til å fortsette med sosiale medier etter at jeg får et barn. Og svaret er ja, det er planene mine, det er drømmen min, og det er det jeg alltid hadde lyst til å gjøre. Og et barn skal ikke være liksom en stopper for det. Men jeg kommer derimot ikke til å poste barnet mitt. Dette blir ikke en mamma-kanal. Dette blir en Ruby Hammerhold-kanal, som det alltid har vært. Jeg kommer til å fortsette med samme contenten jeg alltid har gjort. Bare kanskje at jeg kommer til å ha litt mamma-content i ny og ned, men ikke hele tida, for jeg har ikke lyst til at ungen min skal vokse opp med å være på sosiale medier hele tiden. Så det blir ikke noe Ace Family, mamma til Michelle, sånn der type mamma-kanal. Det blir Ruby Hammervoll og den samme contenten jeg alltid har gjort. Og jeg vil nå ganske langt på YouTube. Dette er det jeg har lyst til å jobbe med. Så jeg har planer om å bare jobbe skikkelig hardt, selv om jeg får et barn. Ta meg tida til å jobbe med karrieren min, jobbe med mine sosiale medier. Og jeg har virkelig lyst til å hitte i hvert fall 6K i løpet av 2021. Egentlig så er 10K målet, men jeg vil ikke sette for store forhåpninger til meg selv, fordi at jeg blir så skuffet hvis jeg ikke klarer å nå målet. Så målet mitt er bare å nå 6K i løpet av 2021. Det siste jeg vil er å leve et kjedelig A4-liv med en kjedelig A4-familie, kjedelig A4-jobb. Bare et kjedelig A4-liv, det er ikke noe for meg. Ja, selv om jeg kommer til å få et barn, så skal det ikke være et stopper for at jeg kan fortsatt leve ut drømmen min. Bare at jeg kommer til å få mer ansvar og mer å gjøre, og det kommer til å bli mer krevende. Men jeg er skikkelig motivert for å klare det. Og ja, jeg håper det går, og jeg håper jeg får det til. Jeg skal ikke gi opp så fort. Men ja, alle sammen, det var alt for denne lille Get Ready With Me. Hvis du liker sånne her type videoer, gjerne si det i kommentarfeltet, så kan jeg gjøre flere Get Ready With Me. Eller bare sånn flere sminkevideoer generelt. Så ja, alle sammen, det var det for denne videoen. Jeg håper du likte videoen her, og jeg håper du gir den en stor tommel opp. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!